Det är så bra, Odin. That's how we do it. Sånn. This is how we do. Jeg vet at du er ny på kanalen der, Odin, også. Så den følelsen du sitter og kjenner på nå, med at, ah, faen, skal vi bare begynne på nytt igjen? Den er ikke ny. Første gang. Ja. Nei, stemmer, jeg kan ikke gjøre den. Nei. Oi, oi! Der, ja. Jeg vil bare... Nei, vel. Jeg får ikke lov til det, vet du. Da, jeg mener å huske at tredje levelen her, og har en del sånn... Det har den. Sånn som jeg sa deg i sted, at... Når du var liten, så virket det her dritfett for et spett overalt. Ja, du... Mens plutselig, så er det noe sånn her, og så havner du i vannet, og da er det. Mhm, stemmer. Kan du ta sånn med ringa her også? Altså, dere der er sånn, bare putt bakke der, for faen. Ja, det er unødvendig skit å ha lite opp under der. Jeg har vært spurt om et eller annet. Ja, jeg lurte på om det går an å gjøre sånn dere ring, sånn gjennom ringene. Your answer will be delivered på seg. Ja, det er trudd siden det var den ringa til. Og når lærte du deg det? Nå er det fikk den. Med skoen? Ja. Den nye skoen. Åh, ok. Det var det. Den lyden er så satisfactory. Sa de det, mens du fikk skoen? Det regner jeg med. Jeg håper det. Ikke da sånn her? Det sto et eller annet når du tok skoen, men jeg tror ingen av oss lest. Nei, jeg... Ja. Du husker sikkert hva det var, og jeg antok at det var det det var. Søren, ass. Spillet her er... Det er absurd. Har jo Odin spilt det, da? Åh! Jeg tror ikke det. La meg få spille etter levende her. Yes. Åh, du kan trikse. Du kan enten speedrunne, eller... Eller trikse. Eller trikse. Freestyle litt. Det som vi basically gjør nå, med stemmen vår. Og det her, herregud! Ja, herre... Plutselig står det en rakett, liksom ready to launch. Herre, er det her? Åh... Åh, du går ikke det. Du går ikke det, du døver nå. Du taper, Rasmus. Du taper, Rasmus. Du taper, Rasmus. Du taper, Rasmus! Men det som er greia er at hvis du kikker på øynene her nå, så finner du enda et håndtak lenger opp. Og så ser du det er masse sånn light dash ting, så du den der? Nei, hva da? Det er enda et håndtak lenger opp. Jeg så håndtaket. Så er alltid her sånn... Du ser litt. Jeg må komme opp dit. Men du har ikke tid. Du har ikke litt tid engang. Altså, kanskje du egentlig har det. Men det er så... What the fuck? Kan du forklare meg hva poenget med alt det der da? Du skal ta deg en rakett for å sprette litt opp og så dette ned hit igjen. Hæ? Og hvorfor er det en sånn rollercoaster, dragster, fucking crazy drug-heads-bane? Ja. Midt ute i vannet? Det er ikke en oljeplattform liksom, det er en drag-race-bane. Ja, hva er alt det her liksom? Du sa ikke Dracoheads? Jo, han sa Dracoheads. Han sa Dracoheads. Men du fikk rank D for Dracoheads. Vi snakket masse om Dracoheads, det er jo dritt. Dracoheads. Drank. Det var det forrige session, når vi var på Rema, så gikk du gjennom kassa dritfort uten at vi så det. Så sto jeg og Odin opp med smågodt og snakket om Dracoheads. Ja. Nice. Jeg trodde at jeg husket det, men jeg bare kom på det nå, liksom. Faen, Dracoheads. Jeg har Odin for Prem nå, Rasmus. Ikke vær så kåt på dere kontrolleren. Jeg har faktisk en boks full med Dracoheads da. Ja, du sa det. Og jeg har gull Draco liksom. Wow. Nice. Fuckier. Fucker. Husker dere Dracoheads 2, Grolls & Gorks? Ja. Dem har jeg så mange. Har dere hørt musikken? Nei. Har dere hørt Dracoheads theme 2? Nei. Ok, etterpå. Før vi skrur av. Ok, stopp episoden litt der før vi... Jeg må vise dere. Jeg må... No! Nå er du død. Ring. Åja, ok. Shadow! Du må bare springe og plukke opp en ring før han er i gang, eller sant? Men... Kamera er... Ja, kamera er kuk, altså, jeg spiller her. Oh! Autodøren, hvis den døtt ut. Jeg håper det. Det er veldig mange spill det skjer i. Jeg håper at spillet er programmert på den måten. Jeg testet litt langt... Når jeg snakket om det. Instant winning, så jeg bare... Instant winning! Så bra, wow! Det der er jo basically klimaks i Man of Steel. Det er jo det, da. Det er jo sånn bouncing på hverandre. Faen meg lett, ass. Ja, faen meg lett, ass. Faen, Shadow ain't got shit on my skills. Green Forest. Faen meg lett. Ja, shit. Jeg vet ikke hva jeg skulle si. Når jeg gikk gjennom backupsen mine på Gamecuben, så fant jeg jo Soul Calibur 2, ikke sant? Wow, wow, wow. Ja.
Ja, og så jeg spilte litt grann, og der det husker jeg spilte mye når jeg var mindre, og der det jo sånn enkelte av dere fightsen så jævlig vanskelige, så du må bare banke på at fienden detter ut, liksom. Ja. Hæ, hva sa du, Sonic? Hva sa du høyere? Han beit sammen tenneren mens han snakket. Wow! Jeg har hørt så mye snakk om at det er så dumt at de ikke har laget en ny lip-syncing for den engelske versjonen, men der sto han jo bare og beit sammen tenneren hele tiden, liksom, så jeg skjønner ikke hva det ville ha gjort. I gotta find Iron Turtles! Selv på japansk så måtte det jo ha vært sånn Jo, faen, det stemmer. Odin satte jo nettopp sånn og bare Wow! Ok, ja, jeg skal ikke jeg skal faen meg ikke bli livet for den, liksom. Der, what? Åja, den skulle ikke nå bort. Au! Nei, skulle ikke det seg. Åh, nei, vel greit. Vi går forbi, ok. Det er der, så bare sånn, hallo. I don't know what the fuck is going on in this jungle, yeah, jungle, yeah. All I know is I like the jam, it makes my ass go. Ass go! Yeah! Drinking coconut milk from a straw! Det var det, ja. Suck out the poop from my ass. Ok, ja, ok, ja. Der var det. Der, sånn. Jeg styrer igjen. Er det banen her? Det er pretty cool, synes jeg. Ja, du her, din her er nostalgisk. Som faen. Ja, oi, ja, der. Det var den der. Jeg husker den der, sånn, åh, wow, den der er sånn, jeg har lyst til å glippe her, men du lar meg ikke få lov. Jo da, jo da, jeg skal bare prøve 10 ganger, så går det bra. Jeg skal gli. Bare ta den, gå på gli nå. Hvis du hopper her, så kan du fly over hele de tingene du ser på noen, men ja, kanskje hvis du gleder til. Ok, så her skal det gå an, hvis du er veldig forsiktig. Hvis det går an, så skal vi på andre siden også gjøre det. Og sånn oppe på toppen, liksom. Åh, nei, vet du hva, jeg tar ut sjansen, ass. Eller, faen. Jo da. Jeg må jo bli. Få prøv en gang. Ja. Der er det sånn. Du ser jo at det er en sånn drit der. Ja, det er noen... Ja, det er meningen, men... Ok. Oi. Og så er det en T her. Du var fort, da. Det gjorde jeg jo ikke. Ja, men det er fordi jeg lener meg inn i denne mølposen, skal du si. Åh! Nei. Skal jeg prøve en gang? Vi må prøve en gang. Petter, ta. Kanskje jeg på en mjøk løsning. Du hopper her. Kjem du opp her mølet der, så må du hoppe fra den til den andre. Ok, ja. Men ikke hold til høyre nå, sånn da kommer du bort i den der og får slag igjen. Og så må du hoppe av den, og så lande på den der. Oi. Åh, yeah, boy! Slow and steady, wins the range. Men det er liksom ikke helt dealen. Åh, hvor... Ok, ja. Åh, ja, det her, ja. Oi, ok, her er det, ok, litt, ja. Hiv og hoi, snart skatten vår. Og så liker jeg at det plutselig blinker B. Med en gang du tar, eller er liksom med skoene i nærheten av en ring, så blinker B-en opp i høyre hjørne, sånn. Trykk meg! Nei, ok. Det går bra. Fortsatt videre. Ja. Hæ? Hvor er det nå? Nei, jeg har det. Her. Sånn, ja. Ok. Da er vi on track, vet du. Prøv igjen, da. Da er vi on track. Ciao. Ja, ok. Whatever. Jeg tror det var faktisk et rør for folk som et eksotisk dyr. Nei, hæ? Hva var det for da? Hæ? Er ikke det man skal gjøre på meg? Vet du hva, det spillet her er sjokkerende. Bad. Ja, ikke så bad. Men akkurat det der er vel et problem med, på en måte... Du må være veldig, veldig på samme høyde som fiendene for at det skal funke. Også, ja. Fær du også nedover når du gjør det. Nei, fuck, jeg fikk ikke lov til å gjøre den der, det er litt sånn weird greie. Så det er mye sånn, ja. Enig. Det er bare å være sånn, vent, jeg er helt på toppen. Nå, vet du. Det er stupid ting at det skal være så... Altså, det forteller meg jo da at det ikke går i stedet for at jeg skal gjøre noe annet. Slå en sted i Winston Race. Er det her eller sånn? Ja, bare følge en ring etter det. Hei, vent på meg! Det er sykt frustrerende hvis jeg har lyst til å ta en ring dash, ikke sant? Hvis jeg har en her, så med en gang jeg nærmer meg den ring trailen som jeg er nødt til å dashe på, så bare...
Nei, den skal bare... Hva er det som... Hæ? Jeg traff en ball... Det lå en ballong ned. Ja, men... Ja, men... Det ligger ballonger inne i sånne plass der. Jo, jo, men... ja, jeg har bare følt at det er skjedd i Sonic & Six også. Ok. Jeg vil bare... Det er sikkert noe ræl oppå her, vet du. Nei, da. Det er ikke det, men det går da. Ja, ja, det kommer ikke. Også akkurat. Pew! Jeg vil ha fart. Wow! I want speed, yo. You wanna go fast? Oi, ok. Oi. Oh, yeah. Alright. Det som er stoppet her, ikke? Wow, yeah. Hoppen av seg selv, den. Var det det her? Ja. Åh, oh, shit. Oi. Ja. Yeah, boy. Yeah, boy. Jeg tørste. Jeg tørste. Oh. Jeg tørste likevel. Du tørste. Awesome. Jeg tørste. GG. Ja, Odin skal få lov til å ta whatever level er next. Hva er det her? Ja. Det er for å switche kanal, den der opererer på. På spaken, altså. Sånn type, oh, ja, ja. Hvis du har fire stykker av rønner, så er det nice å kunne toble dem til. Ja. Separat. Du kan ha fire Wavebirds, så du kan skrive på en måte skrullene inn på 1, 2, 3 eller 4. Du kan skli inn i skrøtta, sånn at du er litt skrullet. Oi, det her er jo ganske grafikk. Nei, men vi tappet grafikk. Folkens. Ja, det var trist. Nei, nå får vi bare snu og gå igjen. Det her var jo... Oi, ok. Takk, Sonic. Nei, vi er der. Vi har stukket av fra byen. Skogen. In a mountainous region. Nowhere to be found on earth. Å oh, nei, Pumpkin Hill. Ja, oh, ja, vær så god. Det er dumme rap-musikken. Mm. Yeah, I'm all searching in the Pumpkin Hill, diddly dap, diddly bap, sånn her ser du. Prøv å høre til musikken da. Så bare hør. Jeg mener, husk at denne her var fresh, liksom. Sangen er grei, det, men... Å, yeah. Shovel Knight Claw. Oi da. Hæ? Hva er det som skjer? Hæ? du får litt oppdrift enkelte plasser, tror jeg. Hva? Sånn, hvis du fucker opp. Hva? Du må holde din, tror jeg. Hora, hora, hora! Hora, hora, hora! Hora, hora, hora! Hora, kjempeglad i hora. Take care of pota! Yes. Skal jeg ta det? Smash deg! Oui. Men jo, har du jo sett den der musikk-DVD-greia fra Rammstein du fikk i julegave? Nei, jeg har ikke sett den, ja. By the way, tok du med julegaven min i dag? Nei. Hva er julegaven? Jeg glemte jo av Excel-lære og julegaven. Ja, whatever. Så... You remembered yourself, and that's the most important thing. www. Altså, :3:3. Altså, sånn... mindre enn 3, mindre enn 3, kolon 3, mindre enn 3, kolon 3, mindre enn 3. What? Det smiler, ja. Ja, ok. Wow, hva faen? Oi, oi, du, sjekk det funker 3, da. Nei, funker 3. Yeah, yeah! Det er 3 av meg. Åh, vi er 3, yeah! Åh, det der er oss i Sonic. Det er sånn, det er 3 av meg på et 3. Du, på retrospillmessa kan vi ikke cosplaye den. Det treet der. Vi må sette oss på skuldrene med hverandre og hake oss til trækostymen og så bare yeah, vi er treet fra Sonic Adventure 2. Ingen som husker det. Ingen som husker det er dere dårlige fans, altså. Dårlige fans. Ta oss og prate med en dataen, skulle du si. Hashtag get more friends. Ja. Scarecrow's house. Snakk med dataen, hashtag get more friends. Åh, nei! Åh, nei! Du skadet av den der, men du. Ok. Selvfølgelig. En fiende, Jeg spiller, ja, Det har vært kult med et spill hvor du faktisk... Åh, gud! Flyt på veien. Der, ja. Nice. Cheat. Cheat. Andre venn. Skal bare dø nå. Der, altså. Skal bare dø nå, ikke? Jeg vet ikke hva det var, men... Nei, det er sikkert ikke sånn. Ok, bare... Få liksom ikke å... Ja, stemmer. Åh! Hvilken må jeg? Hold inn. L, hva? L og R. Begge? Ok. Gjør R. Wow, hva er det? Wow. Ja, tydeligvis. Det var prøv... Du gikk liksom i... Nice. Oi. Du gikk... Ok, ja. Ja, vi satser på at... Prøv å greve på grava. Ja, det er liksom... Longshot siden... Ja, men den siste diamanten får du ikke late etter før du har funnet den andre, liksom. Du kan finne den. Nei. Jo, du kan finne den, men du får ingen indikasjoner på om den er i nærheten. Ah, altså, ok, så hvis du fær til riktig plassering, så får du den faktisk. Ja, altså, det kan ligge en krystall hvor som helst, og så bare, åja, der var det en, ja, men nå tar jeg den. Oi, der, eksploderer den. Jeg trodde du skulle være med den der litt.
Så den krystallen som vi ikke får tracking på, bare ta en ring så fort du får det, for øvrig. Den kunne ha vært der, men den kunne ha også vært bak grava. Scarecrow, det noe ting. Ja, men nå får vi jo tracka den, så det jo bra. Det en ring. Ja. Life insurance, en ring. Life insurance. Pass deg som en tiger. Ja. Controls, controls, let me do what I want to do, controls, controls, I want to control my character. Selv hvor fæl kontrollene er på flying og nøkkelen som Rouge i dette spillet her, så har de, skal du, var planen din å gå nedover egentlig? Nei. Nei, jeg regner med det. Her er noe. Det som er litt dritt med det her er at de kan være sånn, fucking... Hvor som helst, inn i veggene, liksom. Ja. Men det, det må være der. Knus dere skapet, synes jeg. Det er jo ikke et skap, men den der. Den der. Jeg tror han prøvde sånn fire ganger før det. Ja, det var ikke så veldig... Degg... Akkurat når du... Jeg mener, husk at... Når du er helt på inni mellom... Prøv å fære til den grava nå. Den grava du fant i stedet. Ja, ok. Prøv å fære til den. Eller sjekke datamaskinen der først. Den er... Det var den der, da. Pray for a good harvest at a holy place and help it. Så vi skal til noe annet eller annet? Holy place? This is pumpkin, man! Sånn er grav ikke en holy place. Men jeg anvender... Ok, ok. I'll figure this out. Du kommer dit, eller? Sånn, jeg husker samme greia har skjedd til meg mye i Sonic 06. Siden der var det sånn... Hæ? Der Petter sier sånn... Hva er det for? Nei, gå dit, liksom. Og da bare... Jeg vet! Jeg prøver! Wow, et tog! Ja, vet du skjedde toget? Jo, men det kom liksom... Hæ? Hva? Er det nytt for deg, Odin? Det der er en av de få tingene jeg husker fra spillet her. At det toget bare sa sånn... Ja. Hallo, her kommer jeg på togskinnene. Selvfølgelig gjør du det. Selvfølgelig. Pass. Pass, boy. Everything's normal, og så bare... Da er det en liten detour i lufta. ja. See you guys later. Nei, det er flygende tog her, husker jeg godt da. Strange papa, så er det. Strange papa. In the air. Lik at han var tidlig ut med de wifi-signaler. Altså, jeg vet vel litt over tiden her, men... La oss finne den siste kristallen. Kan jeg... Jeg må bare fucking finne i teksten til den rap-sagen her. Sonic. I searched and I searched as I climbed up the wall. Ja, der må vi nå bort på. Ai. Ja, nå nærmer han noe. Let's go, papa. In the air. Holy place, Gud. Det høres ut som du sitter og skiter på og har rådgjort med samtidig. Du aner ikke hvor vanskelig det er, så... Jo, jeg aner det. Jeg har jo spilt... Du har jo spilt det. Jeg har det. Jeg fikk det sånn. Sjekke parkour skill number 500. Jeg tror du skal hoppe ned igjen, da. Ja, kødde litt. Jeg er ned igjen. Oi, ok. Der. Yeah, boy! Fuck, jeg hører her Pumpkin Hill med deg, kanskje. Song E-G-G-M-A-N. I am the Eggman, that's what I am. I am the Eggman, I got the master plan. I am the Eggman, that's what I am. I am the Eggman, I got the master plan. Wow. Åh, var du redd? Men... Åh, ja, ok. Oi. Nei, det var her vi var. Ja, du skulle ikke hit. Du skulle tilbake igjen. Du får bare fly, da. Jeg regner med det. Den her sangen heter A Ghost's Pumpkin Soup. You know me, the fighting freak Knuckles, and we're at Pumpkin Hill, you ready? I ain't gonna let it get to me, I'm just gone down in... Oh, fuck, for det er sona. I'm just gonna creep down in Pumpkin Hill, I got to find my lost piece. I know that it's here, I can sense it in my feet. In my feet? Yeah, the Great Emerald's power allows me to feel. I can't see a thing, but it's around somewhere. I'm gonna hold my head, cause I have no fear. This probably seems crazy. A graveyard theory. A ghost tried to approach me and I got leery.
ask him a question and he vanished in a second. I'm walking through valleys crying pumpkin in the alley. Didn't seem happy, but they sure tried to get me. Had to back him up with the fist, metal crack him. I'm hearing someone saying you a chicken. Det är inne I tårna här. Don't be scared. It had to be the wind cause nobody wasn't there. I searched and I searched as I climbed up the wall and then I started to fly. I went in deeper. Hvorfor det? Må jo... Går det å fære inn under tårna opp da? Det jo... Altså hvis du fære under, lenger ned, går det å fære opp igjen liksom. Det må være sånn! Jeg skjønner ikke altså. Jeg tror vi trenger din hjelp, Rasmus. Jeg sitter og digger jo, jeg busy med å nod my head to the... Altså, jeg har lyst til å runde av episoden her, og det, nå That's vi faktisk over 20, så det veddemålet tappet vi. Allerede, ja. Nei, da får du bare redigere ut. Skal jeg... Ja, nei, jeg kan følge med. Heller. Jeg kan... Ja, vi kan jo avslutte her, da. Nei, vi kan det, så nå den jo bort. Alright, vi finner neste episode, vi. Ja, ok, greit.